Jeg har lenge vært den borgerlige siden i KrF, og etter den prosessen som var, så var det grunnen en 4-5 års prosess som da fikk sitt utslag i at jeg gikk ut av KrF. Og da var det spørsmålet hva slags alternativ har en da i politikken, og jeg er av den verdikonservative typen, og da var det grunnen eneste PDK som var det borgerlige alternativet å gå til. Partiet De Kristne ble stiftet lokalt i Volda 21. mars. De vil ha en kristenkonservativ borgerlig politikk som de mener KrF har gått bort ifra de siste årene. Ja, det som har skjedd er at KrF har utfordret grunnsynet til mange av velgerne, og mange av dem har det verdikonservative synet, særlig i forhold til familien. Der jeg tror at familien er mor, far og barna, og det er den viktigste byggesteinen i den samfunnsstrukturen vi har. Og når den blir utfordret, så rører du på en måte med kjerneverdiene, og det er vanskelig i politikken, og da får du en sånn type reaksjon. Ordførerkandidat i KrF Arild Iversen mener familien fremdeles står sentralt i partiets politikk. Det er det politikkområdet vi har størst eierskap til, og jeg har sjekket partiprogrammer til KrF og til De Kristne, og de er nokså identiske. Og ifølge Krumsvik ser partiets fremtid lys ut. Jeg har følt partiet nå siden før nyttår, og ser at det har kommet til stor tilslutning av mange dyktige politikere fra ulike partier. Særlig Senterpartiet, Fremskrittspartiet og KrF har i grunn av sendt over mange sentrale personer over til PDK. Så det er en veldig spennende utvikling i det partiet for tiden.